Hei, Heidi her. Marit her, og nå skal vi vise noen basisøvelser som vi bruker i langrenn. Det er ikke kun for eliteløpere, men kan også brukes av alle som skal trene grunnstyrke. Nå skal Marit vise planke med variasjon, og her er det viktig å ha rett rigg. Nå skal Marit vise oss sideplanke med benløft. Nå skal Marit vise Bjørgen Basic, og husk, det er viktig med rett rigg. Her er to fine stakeøvelser. Neste øvelse er opptrekk. Neste øvelse er utfall i slinge. Dette er fin øvelse for baksiden av lår, og viktig å få opp hofta. Neste øvelse er ett ben seteløft, og her er det viktig å holde seg stabil i hofta. Her er en annen variant.
liten bonusøvelse. Da skal Heidi vise Bjergen-øvelsen i strikk. Her gjelder det å ha flatt rygg. Heidi vise planke med vipp i strikk. Jeg lærer å være flatt rygg. Da skal Heidi vise en øvelse for innside lår med strikk. Da skal Heidi vise en øvelse for bakside lår med strikk. Heidi viser en øvelse for framside lår med strikk. Vise knebøy med skulderpress. Da skal Heidi vise en biceps-curl med strikk. Da skal Heidi vise hang-ups med litt hjelp av strikken. Da skal Heidi vise en ryggøvelse i strikk. Her er det viktig å trekke inn magen, så vi bruker magen og ikke får svai i ryggen.
Da skal Heidi vise skrå magemuskulatur med strikk. Og her er det viktig å ikke bli banan, men ha hofta høyt